Vi går på ting som har med... Jeg har lyst til å trekke tilbake til nullvisjonen, jeg også. Altså litt sånn det jeg startet med. Fordi at jeg synes at det er riktig at ruspolitikk har mye med verdier å gjøre. Men hva om det ble påvist at heroinassistert rehabilitering hjalp narkomane på viktige dimensjoner uten å øke nyrekrutteringen, uten at vi fikk noe flere narkomane? Ville de som da er motstandere av det da mene at det var greit? Ville de klare å akseptere at noen får lov til å bruke et stoff som er så symbolladet som heroin uten at det ble satt alle krefter inn på å forhindre det? Og det samme med cannabis. Nå er det to delstater i USA som har vedtatt med folkeavstemning å legalisere. Hva om det viser seg at summen av problemer, av kontrollkostnader, illegale markeder, plett på rullebladet, helseskader, problemer av alle mulige slag, ble ettertrykkelig vist nå å være klart mindre med lovlig og strengt regulert cannabis i en vinmonopolordning, ville de da ønske et regulert omsetning, de som er dagens motstandere, og ville de klare å akseptere at voksne lovlig kunne skaffe og bruke cannabis? Og hvis svaret er nei, så synes jeg at man i praksis sier at nullvisjonen på rusmiddelfeltet er viktigere enn de menneskene som den gjelder for. Og det synes ikke jeg er en god idé, sånn verdi.